I denne videoen så skal vi se nærmere på 8 matvarer som muligens kan redusere testosteronnivåene dine. Vi skal se om det er noe hold i disse påstandene, og se helt til slutt, for da skal du få mitt råd om hva du kan spise i stedet. Testosteron har stor betydning for optimal helse. Det spiller en rolle ved styrke, muskelmasse og seksualfunksjon. Lave nivåer har vært assosiert med fedme, diabetes type 2, metabolsk syndrom, hjertesykdom, men det er litt uklart hvilken vei årsakssammenhengen går. Det er selvfølgelig mange ting som påvirker testosteronnivået ditt, men enkelte mener at kostholdet også spiller en viktig rolle. At det er visse matvarer som kan redusere testosteronnivåene dine. Men stemmer dette? Og hvis det stemmer, hvor stor er denne effekten egentlig? Uansett, her er 8 matvarer som har vært forbundet med lavere testosteronnivåer. Det er noe forskning som tyder på at hvis du regelmessig spiser sojaprodukter som tofu, sojamelk eller miso, så kan det redusere testosteronnivåene dine. En studie bestående av 35 menn viser at det å drikke sojaproteinisolat i 57 dager resulterte i lavere testosteronnivåer. Men selv om forskjellene var statistisk signifikante, så var de ikke særlig store, og det er så usikkert om dette hadde noe betydning for den generelle helsen. Sojaprodukter har et høyt innhold av fytoøstrogener. Det er et plantebasert stoff som etterligner effekten av østrogen i kroppen og kan redusere potensielt nivåene av testosteron. Men her finnes det lite forskning på mennesker, og resultatene fra dyrestudier er motstridende. Og en større oversiktsartikkel fra 2009 som så på resultatet av 15 enkeltstudier konkluderte med at inntak av sojaprodukter ikke reduserte testosteronnivåene hos menn. Mynte har jo lang tid vært brukt innen folkemedisin som et middel mot mageplager. Og noe forskning viser at inntak kan redusere testosteronnivåene, og spesielt gjelder dette grønnmynte og peppermynte. En studie fra 2010 tok for seg 42 kvinner med polycystisk ovarialsyndrom, PCOS, og som hadde kraftig hårvekst grunnet økte nivåer av mannlige kjønnshormoner. De fikk urtete med grønnmynte i 30 dager, og resultatene viste en statistisk signifikant reduksjon av testosteronnivåene deres. Lignende resultater har blitt sett i rottestudier, blant annet i 2004 og 2017, men forskningen her er sparsom. Den er hovedsakelig gjort på kvinner og i dyremodeller, og både nyere, bedre og studier blant både kvinner og menn er manglende. Lakrisrot har blitt brukt en del i den ulike formen for alternativ medisin. I en studie fra 2003 spiste 25 menn 7 gram med lakrisrot hver dag, og dette resulterte i en 26% reduksjon av testosteronnivåene deres etter en uke. En annen mindre studie fra 2004 viste lignende resultater blant kvinner. Men husk, dette gjelder lakrisrot og ikke lakrisgodteri, som regel ikke inneholder lakrisrot i det hele tatt. Vegetabilske oljer inneholder flere umettede fettsyrer som er bra for hjertehelsen, men de kan redusere testosteronnivåene, i hvert fall ifølge noen studier. Blant annet en liten studie fra Japan i 2000 og en enda mindre studie fra 1985. Men det mangler både nyere og bedre studier, så dette er høyst usikkert. Dessuten, vegetabilske oljer har mange andre helsefordeler også. Linfrø inneholder også sunne fettsyrer, fiber og ulike vitaminer og mineraler. Men noe forskning har vist at de kan redusere testosteronnivåene, i hvert fall innenfor spesielle populasjonsgrupper. For eksempel i en liten studie bestående av 25 menn med prostatakreft, så var daglig inntak forbundet med lavere testosteronnivåer. Og det er også sett enkelttilfeller av at linfrø har gitt lavere nivåer hos kvinner med polycystisk ovarialsyndrom. Årsaken til at linfrø kanskje kan ha den effekten, er at de inneholder en del lignaner. Dette her er stoffer som binder seg til testosteron og skiller det ut fra kroppen. Men igjen, her er forskningen meget sparsom, og vi kan ikke si noe med sikkerhet. Transfett er en form for fett som øker risikoen for hjertesykdom, diabetes type 2 og betennelse. Man finner slikt fett gjerne i veldig bearbeidet mat, ultraprosessert mat. Kaker, kjeks, frityrstekt mat og så videre. Og forskning har vist at transfett kan redusere testosteronnivåene. En studie av 209 menn fra 2014 viste at de som hadde det høyeste inntaket av transfettholdig mat, hadde 15% lavere testosteronnivåer enn andre. En annen studie fra 2013 viste at inntak av transfett var forbundet med lavere spermmengde og mindre testikler. Og lignende funn er gjort i dyrestudier.
Alkohol kan også ha en negativ effekt på testosteronnivåene, spesielt hos menn. En eksperimentell studie av 19 friske personer viste at inntak av 2-3 drinker daglig, ca. 30-40 gram alkohol, senket testosteronnivåene med 6,8% etter 3 uker. Akutt alkoholrus også forbundet med lavere testosteronnivåer, dog kun hos menn, ikke hos kvinner. Men forskningsresultatene ikke helt entydige når det gjelder alkohol og testosteron. Faktisk så har dyrestudier og menneskestudier vist at alkohol kan føre til et økt mengde med testosteron. Så her forskningen ikke entydig. Nøtter jo kjempesunne. De inneholder fiber, sunne fettsyrer og mineraler. Men enkelte studier har antydet en testosteronsenkende effekt. En liten studie av 31 kvinner med polycystisk ovarialsyndrom viste at daglig inntak av valnøtter og mandler økte nivåer av SHBG, altså sexhormonbindende globulin. SHBG binder seg til testosteron og reduserer dets nivåer i kroppen. Men igjen, forskningen her sparsom. Ok, så hva kan vi trekke ut av alt dette? Vel, mitt inntrykk at det finnes ikke noen ordentlig god forskning som viser at visse matvarer spesielt forbundet med lavere testosteronnivåer. Studiene små, ikke av veldig høy kvalitet, og mange også gamle. Og selv om man i et labforsøk klarer å vise at testosteronnivåene går ned etter jevnlig inntak av en viss matvare, hva betyr det i den virkelige verden? Over tid, hva har det å si for din generelle helse? Og dessuten, selv om en viss matvare kan redusere testosteronnivåene dine, så kan du fortsatt ha gunstig effekter på andre aspekter av helsen din. Eksempelvis vegetabilske oljer, nøtter og linfrø. Så ved å kutte ut slike matvarer, så kan du totalt sett ende opp med å få en mer negativ effekt på helsen din. Men hvis du absolutt vil redusere matvarer som kanskje kan ha en negativ effekt på testosteronnivåene dine, så ser vi jo at de matvarene vi har snakket om enkelt kan byttes ut med andre sunne matvarer. I stedet for sojaprodukter, spis heller linser, kikerter, fisk, kjøtt og unngå bearbeidet og ultra prosessert mat. Reduser også på alkoholinntaket. Og hvis du opptatt av å ha optimale nivåer av testosteron, så bør du heller fokusere på en generell god og sunn livsstil. Spis sunt og variert, tren regelmessig, få nok søvn og vedlikehold normal kroppsvekt og kroppssammensetning. Og klikk her for flere tips til hvordan du kan øke testosteronet ditt på en naturlig måte.